Økonoksnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Ja, det har blitt en ny mandag. Og ja, motivasjonen til å lage nye kaffeblogg, den er jo så som så. Men derfor jeg har ikke lyst til å krangle. Og spesielt ikke krangle med folk som jeg egentlig liker veldig godt. Og som jeg egentlig også trodde sto på samme side i kampen for ytringsfrihet. For det er ingenting som er viktigere enn ytringsfrihet. Og alle mine fiender her i livet er motstandere av ytringsfrihet. Den verste er, som dere flest, de fleste av dere vet, det er Åse Kleveland. Så har du Gunnar Haueland og Jostein Solan og Tor Jåsen. Og ja, jeg har til og med glemt navnet på han som var ordfører i Stavanger kommune, og han som var fylkesordfører i Rogaland fylkeskommune. Så det er ikke alle går rundt og tenker så mye på. Og så plutselig her, for noen uker siden, så dukte navnet til Bjarne Berntsen opp i media. Og da reagerte jeg med å bli i dårlig humør. For dette, jeg liker ikke når mine fiender får positiv omtale i pressen. Bjarne Berntsen er motstander av ytringsfrihet. Ja, jeg må ha meg en slurk kaffe, så jeg beklager at jeg tar av meg masken. Men akkurat her som jeg sitter nå, er det relativt trygt å ta av masken. Så jeg gjorde et fremstøt her på lørdag for å se om jeg kunne løse konflikten. Det lyktes nå ikke i det hele tatt. Jeg gjorde vel inntrykk av at det bare ble enda verre. Så vi bare ga opp til slutt. Ventet noen uker og se om det kanskje kan gå seg til. Men jeg kommer jo ikke til å fire på mine uttalelser. For det at det er nemlig ingenting i hverken paragraf 100 i grunnloven eller menneskerettighetserklæringenes artikkel 19 som sier at du ikke har lov å kritisere dine fiender. Og hvis du da tar utgangspunkt i praksisen til NRK, altså i programmet Nytt på Nytt, han utenriksmedarbeideren, han Torp, han ble kalt for en jævla talentløs idiot på nettopp det programmet som heter Nytt på Nytt. Det synes jeg var veldig dårlig gjort av NRK å si noe sånt. Men det er jo beskyttet av ytringsfriheten. Noe annet de også gjorde på Nytt på Nytt. Denne her organisasjonen som er mot islamifisering i Norge, ble utsatt for den enorme hetsen. Altså riktig hat fra NRK. Direkte hat. Det synes jeg NRK kunne spart seg for. Men det er ikke ulovlig. Det er pressens faglige utvalg som setter grensen for det. Og når det gjelder offentlige personer, så er grensen svært vid. Offentlige personer må kunne finne seg i det aller, aller meste. Og på en måte, som avdanket redaktør, så gjelder det vel egentlig meg også. Jeg må kunne finne meg i det aller, aller meste, men det betyr ikke nødvendigvis at jeg aksepterer det. Jeg gjør bare ikke det, altså. Ikke hvis det er folk som er motstandere av ytringsfrihet som kritiserer meg, eller folk som vil ha mindre ytringsfrihet. Altså, det er rett og slett ikke noe jeg er interessert i å høre på. Jeg har ikke ytringsfrihet. Det er ingen plasser du kan få publisert det du vil, uten å være underlagt regelverket til forskjellige plattformer. Prøv for eksempel å laste opp en islamkritisk video til YouTube. Det var ikke lenge før denne slettet
Hvis du prøver å laste opp en til, så varer det ikke lenge før hele kontoen din er slettet. Så nei, det nytter ikke å komme med islamkritikk på YouTube. Er ikke på Facebook heller. Twitter, de har i hvert fall i det minste litt gangsyn, for de sletta den siste tweeten til Donald Trump. Den som påstod at han var blitt immun. Men er ikke sant? Det er heller ikke ytringsfrihet. Altså, du er underlagt plattformenes egen definisjon av hva som er tillatelig og hva som er sannhet. En av våre støttespillere, altså jeg har jo aldri brukt penger på å promotere noen ting som helst, og har heller aldri tenkt å bruke 5 øre på å promotere hverken kaffebloggen eller noen ting som helst. Men en av våre støttespillere ville bruke litt penger på å promotere ingentings, gi faen i det. Og det var jeg jo veldig glad for. Alt er kjekt med flere seere. Men det gikk ikke. Altså, den videoen bryter med YouTubes, nei ikke YouTube, med Facebook sine regler. Så han fikk ikke lov å promotere. Gi faen i det videoen. Så mye ytringsfrihet er der, at ikke engang en sang av et populært band fra Sandnes, at det skal bryte mot reglene disse, det er ikke det helt sinnssykt på trynet, jeg synes det. Ja, så har du andre Donald, og han la jo ut i går en omredigering av smittevernslegen sine uttalelser, som gjorde at det hørtes ut som han støttet Donald Trump, den idioten. Jeg skal si litt om Donald Trump. Jeg skal ha med været, og så tenkte jeg også at vi skulle ta med en retrospektive. Men la meg nå først høre denne her sangen om Donald, den idioten. Jævla idioten, det har jeg lov å si. Det er nemlig beskyttet av min ytringsfrihet akkurat det. Don't cry for me, White House staffers. The truth is I will infect you. All through my tweeting, my mad existence, I broke my promise, won't keep my distance. I always say too much, never mind the thousands of lies I have told to you. As for wearing masks and acting sane, that is nothing that I will ever do. So don't cry for me, Secret Service. Though COVID might just well kill you. While on my joyride, I spread the virus. I broke my promise. Won't keep my distance. The Lincoln Project is responsible for the content of this advertising. Folkens, det er blitt mandag, og her er været fra strømmen.
Litt mer trafikk nå, ja, siden det er blitt hverdag igjen, og det kommer til å bli forsovet en grei i dag. Det kommer til å ligge rundt en 11 grader i dag, fint vær. Det kan forekomme at det kommer noen skyer inn og et par tåper, men det vil forsvinne temmelig fort. Når det gjelder temperaturen, så kommer den ligge rundt 11 grader. Natttemperaturen ligger på 4. Solen kommer til å gå ned i dag, sånn cirka 14 over 6. Ellers er det litt kraftige trekk nå, men den kommer til å roe seg, og så kommer det ligge rundt 1 meter i sekund fra nordøst utover dagen. Ok, det var dagens vær. Vi snakkes i morgen. Hei, hei. Ja, det ble filmet faktisk. Ja, tøft. Jeg vet ikke hvor fikk du med begynnelsen nå, Gavel. Det er all mulig god grunn til å glede seg også til den neste timen i Nyhetsmorgen i dag med Ida Creed og Birger Kolsrud Aasund i studio. Ja, koronaviruset overlever altså mye lengre på overflater enn det forskerne tidligere har vært klar over. En ny studie som nå er publisert viser at viruset kan være smittsomt selv en hel måned etter at det har havnet på for eksempel glass eller stål. Kollega Halvard Sandberg, du har lest denne forskningsrapporten. Er funnene overraskende? Ja, det er egentlig overraskende, fordi at ganske tidlig i denne prosessen så ble det slått fast at ja, de fant viruset etter en dag, kanskje 4 dager. Og så kom det andre rapporter som sier at ja, under ekte forhold så dør viruset mye raskere enn det. Og så har vi sett sånn etter hvert det at forskerne sier at ja, overføring via kontaktsmitte, altså så ting som kommer ut av munnen din og lander på en mobilskjerm eller en glassflate eller noe sånt nå, at det har liten betydning i denne pandemien. Og så kommer dette funnet der som viser det at det er en måned, altså de avsluttet eksperimentet etter 28 dager, og da fant de fortsatt virus som kunne smitte mennesker. Hva kan være forklaringen, Holvar?
Forklaringen her at viruset ganske så godt beskyttet når det liksom kapslet inn i resten av spytta. Du kan tenke at det kommer ut som bobler ut av kroppen din, altså slim og spytt og noe. Og så det ganske mye virus sammen som liksom beskytter hverandre, da. Og de begynner å dø raskt. De gjør det, ja. Så de ser at de dør raskt, men det nok igjen til at de kan bli reprodusert i en laboratorium da, etter veldig lang tid. Og så har forskerne gjort noe her, at de har nemlig gjort det i mørke, slik at det ikke noe lys som kan ødelegge viruset. Og det ser vi, at det for eksempel ultrafiolett lys fra solen, det dreper viruset veldig raskt. Ja, hvilken betydning har denne forskningen da for oss som bor i Norge akkurat nå? Ja, det har en god del betydning, kan det ha. For det første vi har ganske mange smittetilfeller i Norge hvor vi ikke vet hvor de har blitt smittet. Så da kan det være som kontaktsmitte på jobben eller hva som helst gjennom telefoner eller skjermer. Det absolutt mulig. Og så det slik at viruset overlever mye bedre når det lav luftfuktighet. Aha, Norge, tørr luft. Og at når det relativt kaldt, altså inndørs, 20 grader var det den laveste de testet på, der de fikk lengst overlevelse. Og så det med mørke, da. Og her i Norge så det jo sånn kjent relativt mørkt gjennom vinterhalvåret. Ja, bør vi forandre adferd etter disse funnene? Altså det forskerne sier nå at vær fortsatt veldig oppmerksom på det å vaske hendene. Og det kan godt hende det at det den der håndvaskingen, og spesielt håndspritingen, at vi driver og spriter hendene hele tiden, og vasker hendene hele tiden, at det det som gjør at vi ikke ser det som veldig sånn klart, sånn der trygt da, fra sånn kontaktsmitte i hvor folk blir smittet. Men som sagt, det en del ukjent der. Men fortsett å vaske hendene, det jo kanskje det viktigste som vi må tenke på nå. Ja, takk til Sigurd, Ove og til Halvard Sandberg hos NRK-trollet. Ja, de siste ukene har jo jeg hatt så store smerter at Endre har vært ute og tatt værbildene. Det har han gjort i dag også. Så la meg se hva Endre har funnet av videoklipp i dag. Det kjennes litt frisk ut ennå. Små kulsent, men det skal bli en sånn 25 grader i dag, tror jeg. Så. Det ikke så verdt. Kanskje ikke den fineste blokka i verden. Jeg bokstavelig talt 2-3 minutter hjemmefra, men det ser ut som jeg står ute på et jord. Det gjør faktisk også. Det litt uryddig, ikke noe særlig godt brukt jord. Hei, Sierra de Tentodia. Så vidt jeg husker, så kom det en ganske god vin fra det området der. Retning Kai Albania. Jeg står rett foran bydelen Mont Alta. Og jeg ser det gamle, flotte skiltet deres. Det begynner å mangle en del bokstaver, dessverre. T
Det vel gjerne en av de rundkjøringene de gjort mest ute av, sånn dekorasjonsmessig sett. Bortsett fra de de satt starter i midten. Men det litt morsomme, de her. Hva skal vi kalle det? Det en form for kunstverk. Rett ved siden av Montalta, eller la oss si litt vest for Montalta, så dukker det plutselig opp en olivenlund. Er det ikke de kalte det? Olivenlund. Men det er veldig dårlig tatt vare på. Du ser, du trenger ikke mye peiling på trær for å se at dette er ikke noe særlig kult opplegg. Men er ganske frisk enn og hører skudd og sånn, så kommer sikkert frukt på det. Jeg har veldig sjelden vært der inne, og når jeg begynner å se meg litt rundt om, og begynner å tenke litt, så ser han jo da, hvis han greier å komme inn her, at dette er skikkelig gamle trær. Tipper minst 70 år gamle. Kanskje eldre enn det også. Du ser så å si alle har blitt på et eller annet tidspunkt beskåret veldig kraftig. Det er ikke bare ett tidspunkt, selvfølgelig, gjennom hele levetiden deres. Igjen og igjen og igjen. Jeg lurer på om de rett og slett bare blir etterlatt, på grunn av de produserer ikke noe særlig mye frukt lenger, for de er for gamle. Hvem vet? Men type 70-90 år. Jeg har hørt det noen plasser de slutter å produsere når de kommer opp i 90 år nå. Best er mellom 30 og 70, eller et eller annet sånt. Det er år da, selvfølgelig. Så på en mandag formiddag så er Centro Social Montalta selvfølgelig stengt. Det er det de kaller spansk effektivitet. Fortell en litt morsom historie hørte forleden. Uttrykk fra Tyskland. Hvis en tysker skal beskrive en plass med fullstendig kaotisk, typisk et hus med jævlig rotet og skittelser, så sier de, dette ser akkurat ut som et spansk hotell. Jeg likte det uttrykket da. Dette er jo selvfølgelig baksiden av sosialsenteret, der hvor disse klientene og de gamle skal kunne sitte ute i parken og nyte litt lys, mens søknader blir behandlet. Jeg likte den benken der. Spesielt nærmeste. Kanskje på tid å klippe gresset, senter og sosial. Så vi er jo fremdeles litt nord for byen. Det er et hus her som jeg har fått i oppdrag å selge. Det har vært litt vanskelig egentlig. Jeg kan faen ikke slå for egentlig, for det er jo et flott hus. Selvfølgelig er det et opppussingsprosjekt, men det skulle jo bare mangle. Man skal jo ha en utfordring i livet. Nå må vi se om jeg kan komme inn her da. Ja. Jeg går ut fra litt maling og noen nye gardiner og sånn. Hadde forandret plassen ganske radikalt. Må jo selvfølgelig sopes litt og sånn da. Det er ikke å flytte rett inn, men det er en fin utsikt. Jeg skal være ærlig, fin og fin, egentlig var utsikten jævlig. Men i hvert fall, hvis dere har lyst til å kjøpe et hus i Merida, så kontakt endre. Det er en del vind i dag, men det er for så vidt greit nok. Jeg har ikke anelse om man grader der nå, men kanskje tippen 18 eller noe sånt.
Jeg så liksom her en av de gamle syndene når det gjelder, husker vi snakket med sted og planlegge veier og ha peiling på sånne ting. Den her i hvert fall. Den bare slutter der. Uten forklaring. Jeg jo fremdeles overfor Kina-buffeten og hjemme. Men jeg så den lille parken her som... Vel, jeg har sett verre parker, altså. Typisk neslitt. Typisk gi faen opplegg. Men akkurat de der... Hva pokkerslags saker er det de har plantet her? Så gjorde det nødvendig å brenne de til krisp. Nei, det ikke alt som er litt like lett å forstå. Ja. Der har vi den kinesiske buffeten som en gang var veldig bra, og nå er veldig, veldig dårlig. Men det er ikke derfor jeg filmer det. For her har vi basaren, den er åpen. Men se her, parkeringsplass til Mercadona. Ikke en eneste bil. Jeg lurer på om det er en helligdag i dag. For dette er jo ikke helt normalt. Gode gamle Monte Carlo åpent. Men... Så, altså mandag, stengt butikk. Da må det jo være en helig dag. Det er bra at den er baren med H-sitio. Komisk nok. Oversatt den beste plassen og sette seg ned på den beste plassen. Men de holder ut i hvert fall. That's good. Dette blir vel den siste videoen. Men jeg vet Sigurd er vanvittig bilinteressert, så jeg tenker igjen et spørsmål nå. Nå skal jeg filme bilen nedenfor meg, så skal han se om jeg greier å kjenne igjen bilen. Jeg skal ikke gjøre en stort hint. Skal jeg se. Ok, det er så mye han får lov å se. Hvilken bil er det har rett til høyre for meg? Jeg er klar over at første gangen var nesten litt brutalt lite du fikk se. Så jeg skal gi deg et lite hint inn. For ikke å røpe noen ting så må jeg... Jeg kan ikke filme hubcapsen heller, for da ser du jo alt sammen. Kan jeg se, du får lov å se sånn. Oi, shit, jeg tror du så den. Ja, vi får prøve en bil til. Selvfølgelig ikke den som står her, og ikke den som står her, eller... Det er den som står her. Kan vi greie? Skal jeg se. Blir det for lett? Nå må vi gå ned sånn og gjøre sånn og gjøre sånn. Er det nok? Ja, jeg vet ikke, jeg klarte ikke gjettet det der, kanskje sikkert klare. Rett og slett veldig overraskende det at det var en hellig dag i dag. Altså, hvorfor skal vi, hedninger og ateister, bli plagte med hellige dager? Jeg synes det må opprettes ateistiske supermarkeder som ikke følger den slags tullete regler. Så her har det dukt opp bobiler. Normalt så liker vi jo det da, men ikke nå under koronaen. Nå kan vi ikke fordra det. Hold dere hjemme. Ikke reis rundt og spre smitte. Hold dere hjemme. Ja, det blir kaldt i dag. Jeg tror ikke det blir mer enn 3-24 grader på det varmeste i dag. I morgen skal det i hvert fall i det minste bli 27 grader, litt bedre, men ganske kjølig det også. Og så skal temperaturen gå langsomt nedover. Og om en ukes tid så er det til og med meldt uttrykt for regnbyger. Og jeg har ikke vinterklær. Jeg har ingenting å ha på meg. Som er... Ja, dere vet denne koronaen har jo gjort at det... Aktivitetsnivået har blitt senket fra veldig aktivt til nesten ingen aktivitet. Så det er jo rett og slett smittefarlig å gå ut.
Så det begrenser vi bare til å gå på, si barer vi stoler på. Det er vel omtrent det eneste vi gjør. Ja, pluss V-runden da. Som i hvert fall forsøker å holde mest mulig avstand til folk. Vet du hva som er litt løye? Altså hvis jeg ser noen komme mot meg på et fortøv, så går jeg alltid over på andre siden av veien. Det er alltid jeg som må vike. Jeg har aldri sett noen andre vike for meg. Så det er alltid jeg som må vike. Jeg synes alle fortøv og alle gangstier i parker skulle vært tydelig malt opp enveis. Og når det gjelder den der smale John Lennon-skader nede i byen her, så skulle den vært ensrettet ifra Barsalla og innover mot plassene. Og den veien på nedsiden skulle selvfølgelig vært ensrettet motsatt vei. Så kan jo den der italienske pizzarestauranten vurdere hvor viktig de har lyst at folk skal få lov å gå snarveien gjennom den da. Det er de sikkert ikke så veldig glad for. Og det er heller ikke smittevern fornuftig på noen måte. Det er akkurat i USA, der er folk rett og slett helt galne. Cirka halvparten, ja kanskje til og med mer, tror på denne guden. Og så tror de at Donald Trump, den jævelen, tror på denne guden. At han representerer Gud. Altså hvis han representerer noen, denne Donald-fyren, så er det djevelen, det Satan selv han representerer. Her er krig og fred i USA. En podcast fra NRK. This land was made for you and me. We will honor the American people with the truth and nothing else. For Lord's sake, this is the United States of America. God bless the USA. Det mange amerikanere som ber for koronasyke Donald Trump akkurat nå. For et stort flertall av de evangelikale kristne i USA støtter fortsatt presidenten sin. Hvorfor det, når han både lyver og bryter flere andre av de 10 bud? Jeg har reist ut på landeveien i USA for å forsøke å få svar. Du hører på Krig og fred i Amerika med Tove Bjørgaas. Er du ny her? Velkommen hjem, står det på skiltet her utenfor kirka. Thomas Road Church heter den. Jeg har lest at det 9000 mennesker som går på gudstjeneste her. Og nå, på grunn av koronapandemien, så har de 3 gudstjenester hver søndag. Fordi de bare kan ha halvparten av setene fylt. Selve denne kirka ser ut som en skole, nesten en kjempestor sånn ferskenfarget murbygning. Og like over veien her nede så ligger et universitet som heter Liberty. Og Liberty Universitetet, det har liksom vært en bastion for den kristne høyresiden, eller den kristne evangeliske politiske høyresiden. Nei, der sa jeg feil. Det heter ikke evangelisk, det heter evangelikal. En evangelikal kristen er en protestant som tror på omvendelse og vekkelse, og har et personlig forhold til Gud. Nesten en fjerdedel av velgerne i USA tilhører sånne kirkesamfunn som dette. Thomas Road kirka, som jeg er på vei inn i nå, er en baptistkirke som ligger i den lille byen Lynchburg i Virginia, 3 timers kjøring fra Washington D.C. Inne i det kjempestore kirkerommet er det masse folk, selv om annenhver rad er sperret av på grunn av smittefare. Nesten ingen bruker munnbind inne, men folk får beskjed om å holde avstand til alle andre enn de som i familien. Oppe fra den svære scenen synger bandet
Gud sterk, og Gud trofast. Det virkelig en helt enorm scene. Blåserekke, strykere, trommer, flere gitarer, et helt sinnssykt bra lydanlegg som får radioopptakeren min til å gå i rødt. Pastoren har kommet på scenen. Han sier at vekkelsen like rundt hjørnet. Og at de som her har noen plikter som borgere. Nå det snart valg, sier han. Men jeg vil ikke fortelle dere hvem dere skal stemme på. Sist valg stemte imidlertid 85% av amerikanere som kaller seg evangelikale kristne. På Donald Trump. I definitely think he was the better choice for the past election, and so I'm glad that he was the one that was chosen. But I do have issues with the way that he lives his life and just how he represents our nation. But I do think he was the better choice for a leader of our nation, and he does well with the economy and stuff, so. My name is Sam Wagner. I am a Liberty University college student, and I am trying to major in exercise science, and I am here in Virginia. And how old are you? I'm 19. Okay, so this is your first election? Yes, ma'am. Are you planning to vote? Yes, ma'am, I am. Do you know who you're going to vote for? I do. So what issues matter to you in this election? For me, well, to be perfectly honest, I'm not a huge... Like, I don't really love either candidate, to be honest, but for me as a young adult, and the way that I was raised, what I really focus on is who is going to vote for, like, religious freedoms, because I believe that that's a huge issue, and also on the issues of abortion. So that's mainly, like, my deciding factors of, like, because in the Constitution, and America was founded on that we're one nation under God, so I believe that that's really how we're supposed to be run as a country, so I'm going to vote according to who I think will best fill out that. Do you go to Liberty, or are you a student? Yes, I'm a Liberty student. What are you studying? I'm an exercise science major. Oh, interesting. Exercise science. Yes, ma'am. Huh. Like, you're going to be running a I want to be a strength coach, so most likely for a sports team at a school, so like a high school or college level, but I could also be a personal trainer. A lot of people feel like Christians in the U.S. are being marginalized. Do you feel that way? I don't know if we're being marginalized. Or threatened, or... Well, I definitely feel like in today's society, they are definitely being moved away from Christian values and, like, moral values. So in that sense, I can see us, like, being marginalized technically, but... Well, actually, maybe, yeah, a little bit. It's definitely today's society we're moving away from what I believe are core values that we should have as a Christian. So, and a lot of times with government and stuff, they're making like rules like legalizing abortion, things like that. So I understand that and I would kind of agree with that. But I don't put that back on the government. I put that back on the people that are wanting to vote that way and forcing politicians to be that way because that's who they're representing. Universitetet her i Lynchburg, der Sam studerer idrettsfag, det et sånt sted som politikere i det republikanske partiet liker å besøke. Det åpnet i 1971, startet av en pastor som het Jerry Falwell, som var veldig sentral i oppbyggingen av den såkalte kristne høyresiden i amerikansk politikk. Liberty er et av de største kristne universitetene i USA, og litt av en politisk maktfaktor. Donald Trump har vært på besøk her flere ganger for å holde taler, men en annen som jobber i Det Hvite Hus har vært her enda oftere. It is my great honor to be here with you in the largest graduating class ever at Liberty University. Thank you for your honor. Vicepresident Mike Pence holdt til og med tale til avgangsstudentene her i fjor. Han kommer fra et lignende kirkemiljø selv, og mange har ment at Trump gjorde lurt i å velge en vicepresident som kom fra et sånt miljø, som var litt prektigere enn ham selv. And as I begin, let me bring greetings from a great friend of Liberty. I bring congratulations and greetings from President Donald Trump.
Hi, you could register to vote here? Okay, all right. I lobbyen i Thomas Road-kirka, altså utenfor kirkerommet, så driver de også på en måte med politikk. For der kan du registrere deg som velger. Du kan fylle ut de nødvendige papirene du trenger for å stemme ved presidentvalget. Og to jenter jeg møter har nettopp gjort det. Can I first have you introduce yourselves? Hi. Do we have to say our names? You don't have to. Maybe okay, I'd prefer name. To say yeah, anonymous, if that's yeah, okay. That's same. Fine. Okay, so you go to this church? Yes, I do. Mm-hmm. Have you been going for a long time? Or? I've been going for, this is my third year. Mm-hmm. I've been going here for a long time, probably like 7 years. Are you planning to vote? I am, yes. Me too, yeah. I am voting for Trump, yeah. Mm-hmm, me too. Yeah. Now, do you have issues with Trump? Or are there things you don't like about him? I respect him as my president, as the authority that God has placed over our lives, and I try not to dive too much into his personal life, and I just respect that he's making the decisions that he needs to make for our country as of now. Yeah. You believe that God placed him there? I believe that God placed authorities in our lives, yes. I would say, like, with any person that's in leadership mm-hmm. over me, I'm always going to respect them, but it doesn't yeah. mean that everything they say is a reflection of how I feel or how you believe. Yeah, yeah. Like, I... But that's okay, kind of? I mean, you're never going to agree with... you're always going to have disagreements with everybody. I appreciate a lot of his stances on issues, yeah. But... the way that he talks to people sometimes and how he talks about himself, I wouldn't necessarily say that that's how, like, I wouldn't want to be reflected that way. But I do agree with stances that he's taken that are conservative, pro-life, and Republican views and everything. Folk er veldig hyggelige her, da. Veldig søte. Veldig smilende. Men hun ene jenta der, hun mente jo også at det er Gud som har plassert Trump i Det hvite hus. Jeg må tenke litt på det. Jeg kjenner at jeg trenger å forstå dette med at Trump er tilgitt for alt han har sagt og gjort litt bedre. Det er litt lettere å snakke norsk med noen om akkurat det, så nå har jeg tenkt å ringe hjem til Norge. Sannheten er jo at Trump er jo president fordi han er valgt. Han vant valget for snart 4 år siden, ikke fordi han ble innsatt av Gud. Og fristelsen hos hans kristne støttespillere på den politiske høyresiden i USA er jo at det er egentlig Gud som trekker i trådene, og valgresultatet blir snarere en bekreftelse på at nå er Gud på ferde på en annen måte enn han for eksempel var under president Obama. Og det er klart at det sier seg selv at dette ikke er uproblematisk. Ja, mitt navn er Terje Hegertun. Jeg er professor ved MF Vitenskapelig Høyskole her i Oslo, og jobber med blant annet kunnskap om ulike kirkesamfunn rundt om i verden. Jeg tilhører pinsebevegelsen i Norge, Philadelphia kirken i Oslo. Rent teologisk så har jeg også snakket med ganske mange i en baptistkirke i Virginia som sier at de fortsatt vil støtte Trump, og noen av dem sier også at de mener at han er tilgitt for den han er og måten han snakker på, at derfor så er det ikke noe problem for dem å støtte ham, til tross for at han kanskje har en livsførsel som man kanskje kan tenke ikke er i tråd med gode kristne verdier. Hva tenker du om sånne argumenter? Jeg tror at for å forstå den type argumentasjon, for eksempel dette at man sier at Gud vil at Trump skal være president og så videre, så tror jeg det faktisk er nødvendig å se dette i et visst historisk perspektiv. For eksempel i Skandinavia så er kirkene mye mer preget av en arv tilbake til for eksempel Martin Luther, som utviklet tanken om at det burde være
tydelig det skille mellom den religiøse og den politiske sfære. Og tanken var veldig enkel, nemlig at det religiøse og det politiske ikke måtte blandes for mye sammen. Og når man hører utsagn som for eksempel at Trump er president fordi det er Guds vilje, så er det et uttrykk for at disse to blandes sammen. Gud blir liksom en sånn direkte medspiller i det politiske spillet. Gud styrer i kulissene. Derfor gjelder det å arbeide på lang sikt og forsøke å se det andre ikke ser. Når Gud står bak en bestemt kandidat, så blir det vanskelig å kritisere denne kandidaten. Man omskriver og unnskylder og bortforklarer de ting som etter vanlig kristens standard ikke er bra. Selv om vedkommende kanskje er skilt flere ganger, kanskje ikke han blir tatt i usannheter og oppfører seg bøllete, så får man se mellom fingrene på det, for det andre ting som er viktigere. Vi har jo til alle tider hørt om dette skillet mellom kirken og staten i USA. Men likevel så er altså kirken veldig politisk, virker det sånn. Hvordan kan vi forklare det? Ja, det er et interessant spørsmål, fordi det virker å være en kortere vei mellom tro og politikk i USA enn det vi er vant med i Skandinavia. Det er nok en litt annen kristendomsforståelse i USA. Det er en mer puritansk kristendomsform. Vi kunne kanskje si det sånn at frikirkeligheten, slik vi kjenner det i Norge og i Norden, er mer normalen i USA enn unntaket. Det er en mer såkalt evangelikal kristendomsform, altså som handler om en sånn born again profil, altså en mer sånn vekkelseskristen profil. Det betyr ikke at alle er karismatikere, alle er pinsevenner, men det er altså baptistkirken er jo veldig stor i USA. Det samme er metodistkirken, de er vel nærme som folkekirker og regner mange steder. Men det er først og fremst denne mer konservative, evangelikale kristendomsoppfatningen som har vært så vidt dominerende i USA. Man har hatt veldig tydelig skille mellom liberale og konservative. Derimot har man for eksempel innenfor den sorte befolkningen i USA, har det jo vært vanlig å stemme demokratisk mer enn republikansk, i alle fall i deler av USA. Så ja, det er forskjell. Men kan Trump rett og slett være en profeti for noen kristne? Ja, altså for noen kan han jo selvsagt være det. Det skal vi slett ikke se bort ifra. For eksempel dette med at han ser ut til å få innsatt et par høyesterettsdommere før han eventuelt må tre til side etter valget, vil jo en god del kristne ser på som at ja, kanskje det var langt liksom viktigere enn andre ting i den vanlige politiske hverdagen i USA. It's not in the gospel. Those are free gospels of John, my friend. If you'd like one. Thank you. Yes. Well, do you guys represent? We just love Jesus. God bless you. Can I talk to you for a sec? I'm in the middle of some thoughts, but may God bless you. Maybe in a few minutes or so, if the Spirit leads, okay? Det er noen dager tidligere på et gatehjørne med utsikt til høyesterettsbygningen i Washington. Jeg har kommet i prat med en mann med cowboyhatt, en stor bærbar høyttaler og en plakat hvor det står Jesus frelser. Han holder en andakt menneskene på den andre siden av gata ikke virker så interessert i. De er sannsynligvis ikke konservative kristne. Tvert imot har de kommet for å minnes en av de mest liberale dommerne høyesterett har hatt noensinne. Jeg har alltid tenkt at det er litt som å komme til en kirke og komme hit til høyesterettsbygningen. Den ser veldig ut som et tempel. Det er to rader med store marmorsøyler på den store trappa foran bygningen. Og oppå den trappa så står kista med Ruth Bader Ginsburg. She just symbolizes so much of the like the push for equal rights in America, which is, you know, is obviously still a struggle today. So I think that with her death, it feels like a portion of that has gone. Yeah. Especially with the possibility that Trump might get another Supreme Court nomination. It's just like she pushed so hard for women's rights legislation, it would be terrible for him to get a third Supreme Court justice.
Fire jenter har tatt med seg en blomsterbukett. De ikke studenter ved Liberty Universitetet. I'm Macy Leifer. I'm Lily Logan. I'm Isabella Scavarla. And I'm Alice Camioni. So I'm from upstate New York, and I'm currently a student at American University. So are you all students together? We're all students at AU. How old are you? I'm 19. I think we're all 19. So, a little hard for people in Europe to understand how important the Supreme Court is to Americans. How important would you say that is to you? Incredibly. Yeah, very. Yeah. It's definitely at the top of like my vote for like the president and really, like, so it's like the most important thing. Yeah, it's one of the most important things just because they ultimately like they are the authority. I think that it's important because while Congress makes the laws here, the Supreme Court decides whether or not they're viable for actually like enforcing them, and the decisions that they have made have upheld a lot of our human rights as a country, when Congress might make laws that aren't necessarily super inclusive or fighting for the people as opposed to their interests. Ladies and gentlemen, the President of the United States and Mrs. Trump, accompanied by Judge Amy Coney Barrett and family. Sist lørdag presenterte president Trump hun som han vil skal ta over etter Ginsburg i Rosehagen utenfor Det Hvite Hus. Noen av dem som var til stede ble trolig smittet av koronaviruset. Men dagen var stor for konservative kristne ledere. Today it is my honor to nominate one of our nation's most brilliant and gifted legal minds to the Supreme Court. She is a woman of unparalleled achievement, towering intellect, sterling credentials, and unyielding loyalty to the Constitution, Judge Amy Coney Barrett. Amy Coney Barrett kan bli den tredje høyesterettsdommeren Trump får godkjent, og den sterkeste motstanderen av abort i USAs høyesterett på lenge. Mens jeg var i Lynchburg, snakket jeg med flere som svært begeistret for Barrett. Blant annet en som heter Kim, som satt på en benk like utenfor kirka. From what I've seen, I haven't researched a whole lot about her yet because it's fairly new, but she seems to be someone that I would be in line with, absolutely. I mean, as a Christian, how do you feel about the... There is obviously some kind of division in the U.S. right now between people. Mm-hmm. How do you think that that can be healed? How can that be healed? Well, people need to stop thinking. I'm afraid that people aren't thinking for themselves. I think that people are being swayed, especially by what they're hearing in the mainstream media. And the scary thing is, I don't think that they're smart enough to figure out that they're being swayed by what they're hearing and what's being crammed into their brains every day. Is there something in particular you're thinking about? The agenda is just extremely liberal. It's upsetting that just liberals are able to take over our country like this and that people don't see it, even people that should see it. Like Christians, they're just believing what they hear on the news, they're not digging deeper. Do you feel that Christians like you are being marginalized in the U.S. today? Absolutely. I think we're being marginalized by the media and the liberal agenda. I wouldn't say that we're being marginalized by our leaders right now that are in office, but like at the highest level, but there are so many leaders underneath that have such a different agenda than I do. And it's very selfish agenda. If I could be frank, do you have issues with Trump at all that you don't like? Do you know what? No one is perfect. So, Jesus is not the president. You know what I mean? No one is perfect. Jesus has forgiven Trump just like he's forgiven me. And for us as regular people to hold someone to a standard that's not even realistic for a human is wrong. Terje Hegertun, mange amerikanske kristne føler at de i ferd med å bli mer marginaliserte i samfunnet, at de trua på en måte. Kan det være
en grunn til at de står såpass hardt på politisk? Ja, jeg tror det kan være en rimelig forklaring. Undersøkelser de senere år viser at amerikansk kristenhet er i endring, og at det særlig gjelder de yngste, de ungdomsgenerasjonene som ikke har det nære forholdet til kirker som deres foreldregenerasjon og besteforeldre hadde. Og det er nok så mye bekymring blant kristne ledere i USA over hvordan det skal liksom gå med kristendommen og den kristne posisjonen i folket og så videre. Så jeg tror nok at det er mange kristne i USA som kjenner på et sekulariseringspress og at de derfor er opptatt av å fighte for det de tror er de viktigste verdiene som kristne skal kjempe for. Hva slags debatt er det om Trump i kristne miljøer i Norge? Ja, jeg tror nok at den debatten er veldig, veldig variert. Jeg møter jo mange både kristne ledere og mer folk på lokal plan. Og jeg føler nok at mange er relativt trøtt av selve personen Trump. Og det er mange som sier til meg at de håper på et presidentskifte i november. Så uten at jeg har gjort noe seriøse undersøkelser på det, så vil jeg tro at det er svært mange kristne i Skandinavia som jeg tipper ville stemt demokratisk, fordi at man er kort og godt trøtt av den polariseringen politikken som vi synes å se i USA for tiden. Det virker som for meg som at 4 år med den type både personlighet og litt sånn aggressiv stil som Trump bruker til å bekle dette tunge vervet på, er tydeligvis for mange mer enn nok. Du har hørt Krig og fred i Amerika, en podcast fra NRK Urix. Lydregien var ved Lisbeth Sellereite. Krig og fred er en podcast fra NRK som jeg kan anbefale å abonnere på. Den er ikke sånn som veldig mye av det er, sånn sosialistisk krepp. Nei, den er en veldig objektiv utenriksserie, som vanligvis ikke handler så veldig mye om Donald Trump eller om koronaviruset, selv om det siste halvåret stort sett bare har handlet om det. Men det kommer vel tilbake igjen til normalen. For det er en veldig, veldig bra utenriksserie, Krig og fred. Ja, skal vi ta noe retro? Skulle vi egentlig hatt det den dagen vi kom til Malaga, altså onsdag i forrige uke. Men det skjedde så mye som har gjort at det hele har blitt litt forsinket. Jeg lagt jo en gigantisk video. Alt for lange, synes jeg da, med svært mye ekstra materiell, kanskje mer ekstra materiell enn materiell, for å si det sånn. Jeg synes han var helt forferdelig, men jeg ser at Raffen har likt han, så tusen takk for det, Raffen. Det er alltid hyggelig med noen som liker det jeg gjør. Det er vist ikke så veldig vanlig. Men nå skal dere altså få se en retro fra en tur til Malaga. Det er egentlig bare en samling med iMessager som er klippt sammen. Da. Så får dere ha en koronafri dag. Prøv å ha en koronafri dag, og ikke glem å bruke maske. Det er veldig viktig. Ja, nå sitter vi i Malaga. Jeg har sendt litt iMessager i dag også. Så hvorfor ikke bare gjøre det sånn som vi har gjort de siste dagene? Klippe de sammen. Selv om det klipper litt dårlig, og kameraføringen ofte er temmelig dårlig, eller? Men altså, det er jo bare en iMessage, så det går an å gjøre det. Altså, hadde det vært filmet for å være en videofilm på YouTube, så hadde jeg skjems. Men dette er ikke det. Det er bare iMessager.
Skru av hvis du ikke liker det. Vi kommer nå. Ja, da ruller vi igjen. Ruten har fått vaskt ruder. Men det skjer nok om ikke så lenge, tenker jeg. Jeg lurer på hvem som kommer først frem. Starter vel sånn cirka samtidig. Starter med en kopp kaffe på Olivland. I paradis. Og nå har vi jo forlatt paradis da. Så hvis det er bra wifi, så får du jo i beskjed da, så får du noen meldinger. Og ellers så blir du jo for de denne særingene som ser overskuddet på YouTube. Og kanskje det er for mye hensyn til de, vet du. Det er jo meldingene til deg som teller. Så får jeg høre hvordan det ligger an på flyet. Om du får noen forbindelse. Får vel ta denne utsikten her, til og med skjede vinduet. Ja, ah, det er El Campello. Kjekt nok sted. Jeg tenkte meg at det skulle bli bra for deg å se. Hvis vi sender noen flere videoer da. I hvert fall få vekk. Litt inn fra vinduet. Så det skal bli bedre nå. Vi får en riktig god tur. Hilsa Henning. Jeg ønsker han også en riktig god tur. Litt om hvor fint og veint blitt. Men allerede nå, mens vi passerer Alicante, så har det kommet masse flekk over vinduet. Men det går vel an å se litt av det som skjer her allikevel. Thank you.
Ja, da har vi stoppet på en bensinstasjon, rett før Granada. For å... ikke rett før, det er et lite stykke igjen til Granada, men litt før Granada. For å pusse vinduene på bilen på nytt. Og så få litt mer kaffe. Så kan vi se litt på fjellene her. De er jo fine nok, de. Synd at wifi'en er så treg at du ikke får lasta ned videoene. Kanskje det går til slutt. Hvis det bare står på. Since last year.
vi stoppet i, holdt på å si, innflygingen til Malaga for å få oss frokost. Jeg ser at noen av meldingene har det kommet sånn lesebekreftelse på. Men det tar visst nok så lang tid, så det er vel ikke realistisk at du får mer enn i alle fall denne. Så jeg tror dette er den siste meldingen jeg sender. Så jeg håper at noe av det i hvert fall har kommet frem. Nå skal vi altså ha frokost. Vi har egentlig ganske god mat her. Før var det en Repsol-stasjon, det er det ikke lenger. Så ser vi oppe i bildet der, så går den nye veien. Og der kan du se de har bygd en ny Repsol-stasjon. Så de har nok flyttet Repsolen opp der. Så ser du den nye veien forbi. Så det er så lite folk som kjører på den nye metallveien i forhold til de som velger å kjøre bakkene. Vi skal kjøre bakkene. Når du får denne meldingen, så har vi gjerne truffes allerede. Vi snakker snart. Du skal få sukkertøy, og du skal få lade. Vi er alle amigos på Facebook og YouTube. Nå er vi forente, nå er vi fremme i Malaga. Om jeg gidder lager så mye herifra. Ikke i dag, tror jeg, men kanskje noen videoer i morgen. Men det er i hvert fall nydelig det. Det er noen fine dager her. Jo da, jeg lagde jo en video fra Malaga dagen etterpå. Og hvis jeg lager en kaffeblogg i morgen, så får dere vel se den da. Og hvis ikke, så får dere se den neste gang jeg lager en videoblogg. Nå skal vi foreta en liten oppdatering om været. For det har blitt litt varmere. Og endre skal ut og gå litt igjen. Jeg må jo holde meg hjemme, så dere forstår. Det er litt vind, men veldig, veldig behagelig temperatur, må jeg si. Jeg er på vei ned til byen for å få tak i noen fødevarer. Så får vi se hva som skjer. Det er jo en eller annen form for helligdag i dag. Og det forklarer jo hvorfor det var så lite folk ute når jeg filmet tidligere i dag. En og annen som løper rundt der, men jeg ser de har maske på, så de aller fleste av det. Ja, vi sier nesten alle. Ja, denne plassen er like gjengrodd som alltid, men i hvert fall det bildet akvadukten har gjort. Ganske så tomt for folk. Jeg vet ikke helt hvilken heldig dag det er i dag. Kanskje det er en sånn form for lokal, eller en lokal helgen eller noe sånt som har fått sin egen dag. Og så får folk fri til igjen. Ja. Det treet der er egentlig bevis på at du kan få den knekk i livet, men fremdeles lever godt videre. Det er egentlig ikke noe særlig mer å filme her. Jeg får ta med det her for Sigurd sin del, for jeg vet Sigurd liker alltid å ha et akvaduktbilde med.
Det ser dessverre ut som denne her Merida Luxury Suites, er det som det sier. Ikke godt å holde det egentlig. Ikke den eneste bil på parkeringsplassen bortsett fra resepsjonisten. Det er trist egentlig. Det er gammel sånn Arbeiderparti, eller LO-hovedkvarter. To stjerner. Lover kanskje ikke noe særlig godt egentlig, men sikkert billig til henne. Da har jeg igjen vært hos kineserne kjøttmat. Fikk med noen chips og greier, så vi må se hva det blir til. Hvis ikke jeg spiser det. Nei, se her! Holy shit, det kommer av alt det like, eller en storbremse. Vi skal starte med tog, ja. Det dummeste jeg har sett på lang tid. Jeg hadde helt seriøst tog til det slutter med, da. Da har vi den fine Torre de Merida, som de sier. Flotteste bygningen i hele Merida, altså. Denne her er kebabplassen Thai Mahal. Faker som de er indiske, men egentlig er de pakistanere. Før var de mot alkohol, men nå selger de på tilbud. Ja, ja. De får vel sin lønn i Allahs paradis. Jeg kom plutselig til å tenke på når jeg står her og ser på rundt meg, så jeg tenker sånn. Merida? Skal ikke Merida være den fineste byen i verden? Flotteste, mest interessante, men det er ikke alt som er like fint her, altså. Mindre med det. Jeg får avslutte denne fantastiske video-opptakssaken her. Det er på en positiv note, tenkte jeg. Jeg kan ikke tenke på en god vits. Og vitsen er sånn at du har en type som har følt seg ganske dårlig i magen og alt mulig, så han løper til legen og får noen tester og alt mulig, og så kommer han tilbake uke etterpå, så kommer han inn, og så spør han legen. Ok, sier han. Og så ser det ut. Vel, sier legen, det ser ikke så veldig bra ut. Nå begynner en fornøyesmann selvfølgelig som sier sånn, men hvor ille da, sier han, hvor ille da? Vel, sier legen. Jeg ville ikke begynt å fulgt med på en ny TV-serie hvis jeg var dette, sånn. Jeg synes det var ganske godt svar av legen, egentlig. Nådesløst. Vel, nå er vi tilbake når vi starter omtrent. Merida Deluxe Hotels and Suites. Ja. Det er ikke noe mer å si om det. Jeg tenkte å vise dere noe som er fullstendig sjokkerende, altså. Kom igjen. Se. Bøtt. Wait for it. En akvadukt. Aha. Jeg vet ikke om dette blir det siste bildet, men jeg får bare ta det. Jeg vet Aril elsker akvaduktbilder. Jeg må si det. La oss si det sånn. Min akvadukt er bedre enn din akvadukt, for du har ingen. Den er bedre uansett. Ja. Jeg lurer på om jeg skal gjøre noe. Jeg lurer på om jeg skal stå her litt stille sånn at han kan stanse videoen hvis han vil. Og etter det så skal jeg rett og slett bare gå rett frem her og gjennom. Dette var jo et av de her punktene hvor de
hvor de tok vann ut selvfølgelig. Hvis jeg bort fra der, så var samlingspunktet egentlig. Så her var en form for mellomstasjon, så tok de det opp her nede. Resten gikk videre inn til byen. Så ser de der borte. Men uansett. Yes, her er en gamle rovbrå. Gamle, hvem er eldst egentlig? Jeg lurer om de bygde den et par år etter de bygde den inne i byen. Men begge to veldig fort etter at metrodomene bestemte seg for å... det er ikke noe bedre å si enn å konstruere byen. Så kommer vi gjennom. For dere som er teknisk interesserte, så kan du se på noen av steinene, de gamle løftemerkene nå. Ja, du ser det enda bedre her egentlig. Her har du jo vår neste utstilling av det. Ja, jeg får jo stansen her så den ikke blir for lang. Ja, da er jeg tilbake igjen til Arilds største skrekk. Ja, bare vent litt da. Og det er den broa her. Du har vel en sånn teori at hvis du er nærmere et menneske enn 50 meter, så er det stor sjanse du kommer til å dø etterpå ganske fort. Men her har du jo da kan se ganske mye mindre sikkerhetsavstand. Men la oss se, la oss pumpe litt på oss, ikke videoen tar for lang tid, for ellers kommer vi faen til å holde på i minutter med det her. Men det ser sånn lite folk her nå. Da var det som heter Albarekas da, Rio Albarekas, men for min del så ser det ikke ut som en elv akkurat. Det ser ut som en jævla sump. Men problemet er selvfølgelig at bønnene lenger oppe tar alt for mye vann ut. Så det er det vi sitter ved med. Ja. Men det så ut som jeg kommer levende over broa. Oppe i hvert fall. Jo da. Så det får vel bli egentlig det da. På denne matauk-turen. I dag åpner bredde idrettene igjen. Og husk at det viktigste er at smittetallene øker i hele Europa. Ja, takk for videoen og takk for maten, Endre. Det smakte helt utmerket det. Ja, jeg er litt sånn sjokkert over at det går turisttog i disse her koronatidene. Det er jo alt for liten avstand. Jeg vil ha avstand. Ikke nødvendigvis 50 meter, sånn som Endre sa, men jeg vil ha skikkelig avstand. Don't stand so close to me, sa police en gang. Og nå sier de det igjen, i en enda bedre versjon enn originalen. Ha en koronafri dag, alle sammen. Young teacher, the subject of schoolgirl fantasy. She wants him so badly, knows what she wants to be.
talk in the classroom. Too hurt, they try and try. Strong words in the staff room. The accusations fly. It's no use. He sees her. He starts to shake. He starts to cough. If you don't have any art, you're pretty much lost.